Ja, jeg har fått en titel som jeg skal besvare på litt forskjellige måter. Dette er de temaene. Jeg skal snakke litt om vi skal se på effekten av tiltak for å fremme brukermedvirkning. Men vi må også se litt på hvorfor vi har brukermedvirkning i helsetjenesten i dag. De tingene henger litt sammen. Og så skal jeg avslutte med å snakke litt om hva jeg og mine kollegaer tror er litt veien videre når det gjelder det å fremme brukermedvirkning i helsetjenesten. Jeg jobber da som sagt på Nasjonalt kunnskapssenter for helsetjenesten, og bare for å si litt kort om hva vi driver med der, så vår visjon er god kunnskap bidrar til gode helsetjenester. Og det gjør vi hovedsakelig ved å innhente, vurdere og formidle kunnskap, men også ved å fremme og måle kvalitet. Jeg er en av de som bruker mye av tiden min på å lage hva jeg tenker er noe av de beste beslutningsstøtteverktøyene vi har, som er kunnskapsoppsummering av forskningen. Vår målgruppe er kanskje tradisjonelt vært tenkt på som helsepersonell og forvaltningen og politikere, men det er også pasienter. Og noe av det jeg er mest stolt av med kunnskapssenteret er at hos oss så kan man bestille prosjekter enten man er pasient eller lege eller politiker. Så det er noe å tenke på til neste års prioritering av våre prosjekter. På kunnskapssenteret så er vi ofte veldig opptatt av hva som virker og har effekt. Og jeg skal snakke om dette selvfølgelig, men det er uunngåelig å snakke om og ikke snakke om brukermedvirkningens røtter når vi skal se litt på hva som er nytten av brukermedvirkning. Og historien til brukermedvirkning er spennende. Det er artig stoff å grave seg ned i. Og det er faktisk et tema hvor både venstre- og høyresiden i politikken har vært litt enige for en gang skyld. Selv om argumentene for brukermedvirkning er litt forskjellige, mens høyresiden gjerne har snakket om at det er en god måte å effektivisere tjenestene våre og en god måte å kvalitetssikre tjenestene våre, så har venstresiden vært mer opptatt av at det er en grunnleggende menneskerettighet og ønske om medbestemmelse og autonomi. Forrige århundre så får vi også en endring av hva som er synet på relevant eller gyldig kunnskap, fra å være litt mer den objektive kunnskapen til også å inkludere pasientens egen erfaring som en viktig ingrediens inn i behandlingen. Og vi begynner å se på brukermedvirkning som faktisk viktig for helsa vår. Vi får også en anerkjennelse av at vi kan være med på å påvirke våre egne liv. Dette er jo særlig viktig i et folkehelseperspektiv. Og som dere vet så har det skjedd enormt mye i folkehelsa vår. Det er flere som overlever alvorlig sykdom, det er flere som lever med kronisk sykdom, og også en anerkjennelse av at de fleste helsevalgene vi gjør, kanskje det viktigste, de skjer utenfor helsetjenesten og langt fra helsepersonell. Som det ble sagt innledningsvis i dag, så er det i dag et mål at vår helsetjeneste skal være kunnskapsbasert. Og det handler om egentlig å inkludere tre typer kunnskap. Det ene er det som jeg jobber mye med, nemlig den forskningsbaserte kunnskapen. Og så har vi den kliniske erfaringen og anbefalingene, og så er det brukerkunnskapen. Og det mange kanskje ikke er klar over med kunnskapsbasert praksis, og noen av de mest vanlige definisjonene vi bruker, er at det er pasienten som har beslutningsmyndighet. Det er faktisk pasienten som bestemmer. Det er mange antagelser om hva brukermedvirkning gjør. Og det omtrent ser litt sånn ut. Jeg er forsker, så jeg er glad i bokser, selvfølgelig. Det er en antagelse om at brukermedvirkning og ulike tiltak som har til hensikt å fremme brukermedvirkning, skal ha en rekke, forhåpentligvis, gode effekter eller utfall. Først og fremst bemyndiggjøring. Og så antar man at vi også får en bedre helse.
at det viktig for livskvaliteten vår, men ikke minst at det kan føre til et bærekraftig helsevesen ved at vi gjør bedre helsebeslutninger kanskje, og har en mer fornuftig bruk av helsetjenestene våre. Det en god del forskning på dette temaet, så det jeg presenterer i dag det basert på systematiske oversikter. Og for de som ikke kjenner til det, så det en type forskning som, hvor man systematisk innhenter all forskningen på et spørsmål i hele verden. Og så sammenstiller man det på en systematisk måte og kvalitetsvurderer den og forhåpentligvis formidler den på en tydelig måte. Man får systematiske oversikter over alle typer spørsmål, for eksempel årsaker til sykdom eller pasienters opplevelse, men også da over effekt av tiltak, som da den type forskningen jeg skal nå fokusere på. I dag så har vi brukermedvirkning på ulike nivå. Altså vi har på hva man kan kalle individnivå, som typisk vårt møte med helsetjenesten som pasienter. Og så har vi brukermedvirkning på mange nivåer oppover, altså systemnivå, alt fra at vi som velger hva slags helsevesen vi ønsker oss, men også at det sitter pasienter i dag og lager retningslinjer for helsetjenesten, for eksempel. Det sitter pasienter og prioriterer hva slags forskning jeg får lov til å bruke penger til, og ikke minst i styrer på helseforetak og så videre. Jeg skal snakke om forskningen som ser på brukermedvirkning på individnivå, altså i møte med helsepersonell og helsetjeneste. Og her finnes det ganske mye forskning, og det liksom godt å si, for en gang skyld så kan vi si noe om det. Og igjen, det en rekke systematiske oversikter som ser på dette, og de omfatter ganske forskjellige typer tiltak. De fleste av de tiltakene her de type beslutningsstøtteverktøy, sånn, som også har vært nevnt litt før i dag, som det å ta med en sjekkliste til legen, for eksempel. Bare huske på hva du skal snakke om. Og også generell pasientundervisning. Hovedsakelig dette tiltak som rettet mot pasienten for enten å øke kunnskap eller bemyndigere, som sagt. Og de konkluderer med, generelt sett, at vi oppnår en større pasienttilfredshet, at pasienten mer tilfreds med møte, men også økt kunnskap hos pasienten og mindre engstelse knyttet til beslutningen. Mye av det som skjer i møte mellom pasient og helsepersonell er jo beslutninger om behandling, for eksempel. Videre så kan brukermedvirkning også være en viktig vei inn for å fremme pasientsikkerhet og faktisk være en pådriver for kunnskapsbasert praksis ved at pasienter etterspør riktig behandling, rett og slett. Vi skal se litt på forskning også på systemnivå. Og her forskningen mer mangelfull, og det to grunner til det. Det ene at det rett og slett ikke forsket så veldig mye på. Og der vi har forskning, så forskningen den spriker, altså det betyr at studiene går litt i alle veier når det gjelder nytten. Men det vi generelt kan se at det forskning på da, to områder som da går litt i alle retninger, og som vi ikke kan si så mye om. Og det ene dette med offentliggjøring av ytelsesdata. Det har egentlig vært noe som har vært mye fokus på i siste, og det en type tiltak hvor man tenker at for eksempel et helseforetak publiserer hvor godt de gjør det på ulike sånn kvalitetsmål, og så tenker man at det skal påvirke pasientens valg av tjenester. Antakelse om at det en effekt der. Og det, på bakgrunn av den tilgjengelige forskningen, så kan vi dessverre ikke konkludere noe sikkert om det. Videre så gjelder det bruk av brukere i forskning. Altså de en del av forskerteamet, ikke blir forsket på, men de forsker med. Der også det gjort noe forskning, men det vanskelig igjen å konkludere noe om effekten av det. Når det gjelder deltakelse i styre og verv, sånn, i dag det ikke bare en rett, men også en plikt ofte å ha bruker med ulike styreverv, så det lite forskning på dette, og vi kan ikke konkludere noe sikkert om det. Det vi kan si noe om deltakelse i forskning. Som
en viktig forutsetning for at vi får nye gode behandlinger. Uten ny forskning så stopper kunnskapen opp. Og vi vet at mangel på kunnskap en barriere for at folk ønsker å delta i forskning. Og dette til tross for at hvis du med en ny utprøving av en ny behandling, så du sikret like god eller bedre behandling. Men fordi mange usikre, så kan de da velge å ikke delta i slike forsøk. Og det et problem for helsetjenesten. Kostnader. Man kan jo ikke unngå å snakke om kostnader. Her det også dessverre lite forskning. Vi har hovedsakelig indirekte forskning. Og igjen, det basert på en rekke antagelser. Så hvis vi hopper tilbake til den modellen jeg tidligere viste, så antar man at ved å fremme brukermedvirkning, så kan man da få bedre helseutfall og mer optimal bruk av helsetjenester. Og det igjen jo antatt å gi oss et mer bærekraftig helsevesen. Men til hvilken grad det slik, det usikkert. Men det man vet at pasienter som har mer kunnskap, de venter ofte litt lenger før de oppsøker helsetjenesten, og de er bedre på forebyggende, å ta til seg forebyggende og helsefremmende råd. Det altså antagelse om at pasienter som mer informerte, eller som i konsultasjoner hvor det fokus på brukermedvirkning, at det fører til lengre konsultasjonstid. Det lite forutsetninger for å si at det tilfelle. Kanskje det fører til noe lengre konsultasjonstid, men nytten av å bruke den ekstra tiden på pasienten antagelig verdt det. Og ikke minst så jo brukermedvirkning og pasientundervisning en verdi i seg selv. Ja, vi skal se litt på et nytt forskningsområde som har tatt fram. Nemlig hvordan å tilegne seg og ta i bruk pålitelig helseinformasjon. Og igjen, da må vi hoppe også litt tilbake i historien. Tradisjonelt så har pasienten eller brukerens bidrag inn i helsetjenesten det har vært å bidra med sine egne erfaringer om egen diagnose, situasjon, men også med helsevesenet. Og på samme måte så har pasientundervisning eller tiltak som har til hensikt å støtte brukere har vært opptatt av kanskje kunnskap om diagnosen, men også kunnskap å leve og mestre eget liv. Og det viktig. Men i de siste årene har en ny kunnskap blitt aktualisert. Nemlig det å støtte pasienter og ta informerte beslutninger. Og det krever en mer allmenngyldig kunnskap for å håndtere en rekke utfordringer. Og denne kunnskapen involverer innsikt i rett og slett hvordan helsetjenesten organisert. Mange sier ofte at man skal være frisk for å være syk. Vi lever i et ganske komplisert samfunn. Det dessuten behov om kunnskap om ferdigheter i brukermedvirkning. Mange jo ikke klar over at de har anledning til brukermedvirkning i møte med helsetjenesten. Og ikke minst opplæring i det å innhente, vurdere og ta i bruk helseinformasjon. Og det betyr at pasienten går fra å være man kan si, en erfaringsbærer til også å bli en kunnskapshåndterer. Og det her også reflekteres i internasjonale strategier for helsefremmende arbeid. Tenk på før folkehelsa så har man vært opptatt av at man skal få folk til å slutte å røyke og gå med vekt og alle disse tingene, og det antagelig fremdeles viktig, men hvor man ser at det endelige målet nå i forhold til Verdens helseorganisasjon faktisk å øke kompetanse i befolkningen. Så det betyr at man ser på pasientens rolle på en litt annen måte, men også at det behov for en litt annen type tiltak rettet mot å fremme brukermedvirkning. Og dette blir sett på som viktig av flere grunner. Det ene at jeg sa at helsetjenesten blitt et langt mer komplisert sted å være enn for kanskje 100 år siden. Det andre at vi har brukermedvirkning på mange nivåer i dag som krever en annen type kunnskap i tillegg til den erfaringsbaserte kunnskapen.
I dag så sitter det patienter som sagt og med å utarbeide retningslinjer for behandling og prioritere forskningsmidler og så videre. Og i tillegg til det så det jo dette. Dette hva som møter oss daglig. Og tilgangen til helseinformasjon slik vi har den i dag, det har jo blitt faktisk kalt en slags demokratisering av helsetjenesten. Altså, helseinformasjon i dag like tilgjengelig for pasienter som for helseprofesjonelle. Men all helseinformasjon ikke pålitelig. Mye av det som i avisene, det må du love meg når du går herfra i dag, så må du se på avisa, så må du tenke på dette. Veldig mye av oppslagene i avisene handler om årsaker til sykdom, eller hva som kan hjelpe oss med å bli friske. Mange av disse historiene basert på enkeltpersoners erfaringer, eller ja, ganske svagt grunnlag da. Det nettopp disse to spørsmålene som folk flest synes vanskeligst å vurdere, og kunne kritisk vurdere. Når vi skal oppsøke helseinformasjon, så det dessverre slik at vi ofte, og det gjelder også helsepersonell, det ikke en pasientproblem, det et befolkningsproblem. Når vi skal finne forskning, så, eller hva som for eksempel hjelper, eller hva som syke, så synes vi det like nyttig å spørre en venn eller familie som helsepersonell. Altså de blir vurdert som like viktige i store spørreundersøkelser i Norge og i utlandet. Eller vi velger tilfellig på nett, vi googler, og da tar vi kanskje den første på listen, eller den vi har hørt om før, og så videre. Og ikke minst så velger vi kanskje det som folk flest syns, opinionsledere, kjendiser som står frem i avisene, og så videre. Ikke et godt beslutningsgrunnlag, dere. Og da ser jeg at tiden begynner å løpe, men jeg rekker å bli ferdig, for da skal jeg, skal vi se, jo, hoppe litt videre. Jeg skal fortelle om to konkrete tiltak som vi i gang med. Dette et felt som ganske nytt i Norge, men det ikke nytt i Europa, og det ikke og i andre land i verden. Og det rett og slett handler om hvordan å hjelpe pasienter og tilegne og kritisk vurdere helseinformasjon. Fra i fjor så startet vi med noe nytt. Det vil si, hvert år så har vi et kurs i kunnskapsbasert praksis for hovedsakelig helsepersonell, men også andre som jobber i forvaltningen. Fra i fjor så begynte vi med en egen gruppe for pasienter, og de følger det samme undervisningsopplegget som alle andre. Det som kanskje annerledes fra denne gruppen her, at vi bruker en del hverdagseksempler. For det noe med at forskningen vår den henger direkte sammen med forsidene på avisene. Og det å kunne kritisk vurdere disse påstandene en viktig del rett og slett av det forebyggende og helsefremmende arbeidet. Vi bruker også litt tid på helseøkonomiske vurderinger og prioriteringer. Tenk på pasientforeninger, snakker om vaktbikkjer før i dag. De ofte å fronte nye behandlinger og metoder, og det å kunne vite kunnskapsgrunnlaget som ligger til grunn for slike, slik ny teknologi, viktig. Vi har også noen beslutningsstøtteverktøy på nett. Og det finnes flere av disse, men dette den eneste på norsk av denne typen. Og sunnskepsis.no den ble utviklet i samarbeid med pasienter ved Høgskolen i Oslo i samarbeid med Kunnskapssenteret. Og den gjør tre ting. Den gjør nemlig de tre tingene som pasienter synes vanskeligst når det gjelder å tilegne seg